Line Pandora 94, det er en av fire søstre i Pandora-familien vår. Med sine 94 mm under fot er det her en ski som er en skikkelig allrounder. Den går like godt ute i løsnøen som den er kvikk i anlegget når du skal legge deg på skikkelige carves. Dette er en ski som funker til absolutt alt og er en jenteski for de kresne skikjørerne som vet hva de vil ha. Kan like gjerne monteres med en vanlig alpinbinding som en tech-binding, avhengig av bruk.